Når vi starter vår karriere innen karate, så det veldig ofte med et mål om å få sort belte. En eller annen gang fram I tid. Normalt sett så tar det sted mellom 4-5 år. Noen har klart det på 3 år. Det som betinger hvor lang tid det tar å få et sort belte I karate, det henger sammen med øving som gjøres hjemme. En ting å trene her I klubben, men man kan ikke bo her I klubben, så man trenger litt tid hjemme, og da må man også øve litt hjemme. Alle barn som starter I klubben har en øvingsoppgave, en øvingslekse, om å øve minst 15 minutter innimellom hjemme, og det må de ha gjort 10 ganger før neste beltetest. Men når vi øver hjemme, så det viktig å øve riktig. Da trenger vi som barn hjelp av en voksen, som sørger for at det struktur I øvingen vår. Så vi ikke setter I gang å øve, og så blir vi distrahert av en TV, eller distrahert av at vi ønsker å spille, eller sånne ting. Så det viktig å sette av tid til øving, og lage en god rutine for det, enten vi barn, ungdom eller voksen. Om vi lager den rutinen allerede som hvitbelter, så vil veien opp mot sortbeltet gå raskere. Hvis vi slurver med øving som hvitbelter, så kan det godt tenkes at vi gjør en god jobb og kan klare første beltegraden og så videre, men det vil da komme til et punkt hvor de rutinene som ikke ble dannet I starten, gjør det vanskelig å komme videre I karate. Så jeg anbefaler alle om å lage en øvingsrutine hjemme, kanskje noen faste dager. La oss si man trener hver mandag og onsdag her I karateklubben. Da ville jeg sagt at man øver 15 minutter på tirsdag og torsdag til å begynne med. Så har man 2 øvingskryss I uken hvor vi har øvd hjemme. Øver vi tirsdag og torsdag, så ville jeg sagt øv på onsdag, fredag for eksempel, så kan mandagen brukes til lekser. Husk lekser først, hvis vi har barn. Voksne må også bruke tid på øving. Og voksnes liv fylt med familie, jobb og kanskje andre interesser også. Men det å sette av minst 15 minutter innimellom til øving, det gjør veien lettere opp mot sort, veien lettere mot måloppnåelse. Plus at hvis vi skal klare å bruke karate I selvforsvar, så trenger det et godt fundament. Så jeg oppfordrer alle sammen om å lage en øvingsrutine. Hvis dere har kjøpt denne øvingsvideoen, så det en god start, og da har dere også fått med en øvingsdagbok. Bruk den! Hjelp barnet deres med å bruke den, sånn at fundamentet for å bygge seg oppover, bygge opp kroppen, bygge opp hodet, få bedre selvtillit, mestringsfølelser og så videre, kommer lettere på den måten. Så om vi barn, da må foreldre hjelpe til å styre hverdagen litt. Og jeg vet, jeg har barn selv. Barn I dag, de ønsker ikke å trene så mye, de ønsker å sitte og spille. Alle som kjenner meg vet at jeg litt imot gaming og den biten, fordi det tar opp så mye tid, og det fjerner fokuset så lett fra lekser, jobb, familie, venner og trening, enten det karate eller andre ting. Gaming har blitt en del av hverdagen for mange, hvor nesten all fritid går med. Så foreldre må styre hverdagen litt, og tørre å styre hverdagen, fordi barn trenger rutiner, og barn, alle barn som begynner her kan klare sort belte I karate uten problemer, men de trenger hjelp. Og voksne som begynner her kan også klare sort belte I karate uten problemer, men de må ha disiplin, egen drive og styre hverdagen sin, så det settes av tid til øving.